Det var en kvinne der som hadde hatt blødninger i 12 år. Hun hadde lidet mye hos mange leger. Hun hadde brukt alt hun eide uten å få hjelp. Det hadde heller vært verre for med henne. Hun hadde fått høre om Jesus, og nå kom hun bakanfra i folkemengda og rørte ved kappet hans. For hun tenkte, om jeg så bare får tak i kledet hans, blir jeg frisk. Da stansa blodet med en gang, og hun kjente det på seg at hun var lekt og kvitt plaga. Med det samme kjente Jesus at det gikk en kraft ut fra han, og han snudde seg i mengde og spurte, «Hvem var det som rørte ved kleda mine?» «Du ser hvordan folket trenger seg inn på deg», svarer læresveinene, «og så spør du hvem som rørte ved deg?» Men Jesus så seg om etter den som hadde gjort det. Kvinnen var så redd at hun skalv, for hun visste hva som hadde hendt med henne. Nå kom hun og kastet seg ned for han og fortalte han alt som det var. Da sa han til henne, «Trua di har frelst deg, dotter. Gå i fred. Vær frisk og kvitt plaga di.» Før han hadde talt ut, kom det folk fra huset til synagogeforstanderen og sa, «Dotter, de er død. Hvorfor bryr du meisteren lenger?» Jesus hørte det som var sagt og sa til synagogeforstanderen, «Vær ikke redd, bare tro.» Han let ingen andre følge med seg enn Peter, Jakob og Johannes, bror til Jakob. Da de kom hjem til synagogeforstanderen, og han så alt oppstyret, og folket som gret og bar seg, gikk han inn og sa til dem, «Hva er det det ståker og gret for? Barnet er ikke død, hun søv.» De bare lo av han og sa, men han drev ut alle sammen, og tok med seg far og mor til barnet, og de som var med han, og gikk inn der barnet lå. Så tok han henne i handen og sa, «Talita kumi.» Det tyder, «Vesle jente, jeg sier deg, stå opp.» Og straks sto jenta opp og gikk omkring. Hun var 12 år. Da ble de rent ifrå seg av undring. Men Jesus forbød det strengt og la noen få vite det, og sa at de skulle gi henne noe å ete. La oss be Herrens bønn. Vår Far i himmelen, lat navnet ditt helgast, lat riket ditt komme, lat viljen din råde på jorda slik som i himmelen. Gjev oss i dag vårt daglige brød, og tilgiv oss vår skyld, slik vi òg tilgir våre skyldnarar. Og lat oss ikkje komme i freisting, men frels oss fra det vonde. For riket er ditt, og makta og æra i all eve. Amen. Herren velsigne deg og vare deg. Herren la sitt andlet lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt andlet mot deg og gjev deg fred. Amen.